Nå skal jeg introdusere deg for et kjekt verktøy som heter Microsoft Office Picture Manager, som er en del av Microsoft Office-pakka. For å finne dette programmet så ligger det godt gjemt, så jeg skal nå vise deg hvordan du blar deg fram for å finne dette programmet på PC-en din. Da går du først ned i venstre hjørne, og så trykker du på Start, alle programmer, blar deg fram til du finner mappa Microsoft Office, trykker inn i mappa Microsoft Office, og så går du inn i Microsoft Office 2010-verktøy, og inni den så finner du Microsoft Office Picture Manager. Trykker du på den, og så starter du programmet, og sånn som det her ser Microsoft Office Picture Manager ut. I dette tilfellet her så skal vi ta inn noen bilder som vi skal leke med og gjøre litt forandringer på. Da er det veldig viktig å huske på at det lønner seg å ta en kopi av mappen på forhånd. Fordi at når vi gjør om formatet på bildene, så blir det for alltid. Så det første jeg gjør nå, har jeg åpnet en filbehandler her borte, og så har jeg en mappe som heter Birken 2012. Trykker jeg på den, og så trykker jeg Ctrl-C, og så tar jeg Ctrl-V. Og da limer jeg inn en som heter kopi. Jeg trykker to ganger på teksten her, og så velger jeg å kalle den i stedet for kopi, så kaller jeg den V2 for versjon 2. Nå skal jeg ta denne mappa, V2, og så skal jeg leke meg med den. Jeg kunne dratt den inn her hvis jeg ville det, bort her borte. Men kan også gjøre følgende, at jeg går her borte på legg til bildesnarvei. Trykker på den. Så blar jeg meg fram til riktig mappe. Trykker jeg på den mappa med de bildene jeg skal leke med, og trykker på legg til. Da får jeg inn et sett med bilder. Det viktigste er at hvis vi skal markere og gjøre noe med alle bildene samtidig, så tar vi Ctrl-A for å merke alle på en gang. Nå skal jeg vise en veldig kjekk funksjon som heter korrigere automatisk. Hvis du legger merke til dette busskiltet som står nede på siden min, nå går jeg øverst og så trykker jeg på korrigere automatisk, og titt hva det skjer med balansen. Det er et relativt mørkt bilde dette her. Se på farge- og hvitbalansen nå. Trykker jeg på korrigere automatisk, og så ble bildet lysere. Så kan du diskutere om det ble bedre eller dårligere. Min erfaring er at det er relativt grei skuring å trykke på alle bildene og velge korrigere automatisk. Da forandrer den bildet til det datamaskinen tror er det beste bildet. Selvfølgelig er det ikke alltid det, men i 80-90% av tilfellene så synes jeg bildene blir bedre. Legg merke til at bildene nå har fått en stjerne. Den stjerna betyr at det er gjort forandringer på bildet, men det er ikke permanent. Skal man ha permanente forandringer, så går man bort her det står ulagrede endringer. Høyreklikker på den, og velger lagre alt. Da lagres bildet med den nye funksjonen. Men det er som sagt veldig viktig at du lager en ny kopi av en mappe, hvis ikke så forandrer du originalbildene. Og det er ikke alltid er så lurt. Så jeg tar alltid vare på originalbildet i en egen mappe. Trykker på lagre alt. Så går det litt tid, som vi ser på skjermen her nå, så lagrer den bildene på nytt igjen i den korrigerte versjonen. To av disse bildene mine, de er faktisk sånn at de var feil vei. Så jeg må rotere de. Så her trykker jeg på bildet, og så trykker jeg på roter til høyre, og så får jeg rettet den opp. Legg merke til igjen at det kommer en stjerne, trykker på roter til høyre, så må jeg gå bort her igjen og høyreklikke og lagre alt for å få lagret de forandringene siden sist. Når man skal legge bilder på internett eller ha bilder inn i en PowerPoint-presentasjon, så lønner det seg ikke nødvendigvis alltid å ha den høyeste oppløsningen. Bildene inni min mappe, hvis jeg titter på et vilkårlig bilde her, så ser jeg at det er på et sted mellom 2,5 og 3,5 megabyte per bilde. Og det kan fort ta veldig lang tid å ha 100 bilder i en presentasjon i PowerPoint for eksempel. Så det lønner seg å komprimere bilder. Og nå skal jeg vise hva som virkelig er styrken til Microsoft Office Picture Manager. Det er en knapp her som heter Rediger bilder. I det jeg trykker på den så kommer det fram en verktøylinje. Her borte til høyre. Her inne kan man gå inn og bearbeide bilder.
Hvis jeg nå for eksempel skulle ha med ta vekk reklamen for Telenor på dette bildet her, så kan jeg velge beskjæringsverktøyet på denne måten. Og så kan jeg dra vekk det som ikke skal være med og trykke OK. Og igjen må jeg bort og velge høyreklikket og lagre alt for å få dette lagret permanent. Trykker tilbake på alle bildene. Trykker tilbake her også. Lyskontrast har vi en mulighet til å gjøre noe med. Her var det veldig lyst, så jeg kan prøve å gjøre den litt mørkere på lysstyrke. Og her er det rett og slett å prøve seg fram og dra her på å gjøre bildet lysere eller mørkere på denne måten. Jeg pleier å velge korrigere automatisk, men hvis du er mer profesjonell enn meg, så kan du velge hva du vil her. Samme muligheter har du med farger, at du kan manipulere fargenyanser ved å dra og slippe på dem. Og det er ikke mye du nødvendigvis skal gjøre før du begynner å se at det faktisk begynner å skje en del med bildene. Og så kan man ta forkast da hvis det ikke er noe man synes ble bra. Fint med angrefunksjonen. Vende og rotere har man muligheter til å gjøre forskjellige, bør ikke nødvendigvis være 90 grader eller 180 grader. Man kan velge grader man vil rotere bildene på. Og man kan ta ut røde øyne. Så hvis den personen her hadde hatt røde øyne, så kunne jeg trykke inn i her, og så ville jeg fått vekk røde øyne på bildet, og trykker OK. I dette tilfellet så var det ikke så veldig røde øyne, så det var ikke så veldig mye å jobbe med. Men så til den som er viktigst av alle, synes jeg. Det er funksjonen, nå skal jeg gå tilbake til å vise alle bildene mine. Det gjør jeg her oppe, jeg kan velge ett stort bilde, eller bilde med flere små under, eller her som jeg bruker nå. Nå skal jeg bruke full størrelse. Nå skal jeg gå bort her, og så skal jeg velge endre størrelse. Endre størrelse, da kan jeg gå inn og definere bredde størrelse, for eksempel 1024x768 piksler i oppløsning. Hvis jeg vil ha bildet konvertert til det, så kan jeg velge det her nede. Her kan man også skrive inn lengde ganger bredde hvis man vil ha egendefinert inn. Eller man kan gå ned prosentvis i forhold til opprinnelig oppløsning. Personlig så foretrekker jeg å bruke den som heter komprimer bilde. Det er akkurat det samme, men her får du en forhåndskomprimering. Her kan man se at bildet som er på 2,6 MB nå bare blir på 126 KB. Og hvis vi går på webside så ser vi fortløpende nedover. Her står det oppløsninger hele tiden, og her kan det bli veldig lite. Pass på å ikke komprimere for mye slik at bildet blir for kornete. Jeg pleier ofte å bruke dokumenter eller websider som fasiten for bilder som jeg ønsker å legge ut på internett. Da blir det ganske mye mindre, så må jeg eventuelt skalere det etterpå. Men i et tenkt scenario, jeg skal ha alle disse bildene ut på internett, og da gjør jeg det på følgende måte. Jeg tar Ctrl A for å merke alle sammen samtidig. Velger nå websider. Og da kan jeg se at disse 25 megabyte med bilder blir nå bare en halv megabyte. Og i det jeg trykker på OK, så komprimeres alle bildene ned til en lavere størrelse. Jeg må gå bort og velge ulagrede endringer igjen, høyreklikke, lagre alt. Og da har jeg fått bildene i en lavere kvalitet. Men likevel så er det ikke så mye dårligere heller, så når du titter på bildet, så er det ikke sikkert at du engang merker at du har gått ned på størrelsen på bildene ved å komprimere ned bildet. Veldig ordentlig program som du kan komprimere mange bilder på en gang. Programmet heter Microsoft Office Picture Manager.